Gopo Tour i Kasur. Hallo! Friluftsrådet i Nordmøre og Romsdal har sammen med flyktningetjenesten i Molde kommune utarbeidet en kursplan i friluftsliv for introduksjonsprogrammet. I dag møtes de igjen for å utveksle erfaringer fra kurset. Jeg befaler til alle personer som bor i Norge, som vandrere, som norsk folk, gå på tur. Silje, ja? Du er ansatt i flyktningstjenesten og var med oss på tur. Ja, det var jeg, vet du. Ja. Hva synes du, hvorfor er det viktig at friluftslivet er tatt med inn i introduksjonsprogrammet? Nei, vi ser jo at det er jo veldig viktig både med fysisk og psykisk helse, blant annet. For det er jo viktig at de skal forhåpentligvis ut i arbeidslivet og sånne ting etter hvert, og da er jo helse veldig viktig. Og så er det jo den integreringen som skjer, og det å bli kjent i sitt eget lokalsamfunn. Og vi ser jo at de begynner å fare på ture selv etter at vi har hatt sånne kurs. Og så er det jo mange som har barn, og det blir jo også norsk friluftsliv. Det er jo en del, altså mange er på tur i Norge da, ikke sant? Det er jo en del av norske kulturen blitt. Så da er det litt viktig å vite hva man skal fære hen, og hva man må passe på når man er ute i naturen, ikke sant? Med regler, hva som er lov og ikke, og sånne ting. Vi har mange dager på tur sammen. Ja, ja. Sammen med... I samme dager. Ja, samme dager, eller? Ja. Og du, Sjagifar, har blitt turleder i turistforeningen, du? Ja. Ja, det har du. Mm-hmm. Ja. Det er veldig kjekt, da. Ja. Jeg gjør det kurs, og jeg har blitt assistant leder kurs. Ja? Ja. Etter kurset, etter vi hadde fullført kurset, så fortsatte dere med turgruppe på onsdag. Ja, vi synes jo det er så flott å få være med ut på tur og ta dem ut på tur. Og vi får jo en annen relasjon da, med hverandre når vi er ferdig på tur. At det blir sånn så kunstig når man sitter på et lite rom med et bord og to stoler. Samtalen går mye lettere, og det, ja, det er veldig fint. Alle personer trenger friluft.